bring my young friend here, A. Shirley Temple. Hold on. Do you have a beer? Certainly. May I see some ID? Are you interested in walking the rest of your life, Chappie? I dag skal jeg anmelde filmen Dufta ta kvinne. Filmen 157 minutter lang. Den skrevet av Bo Goldman, regissert av Martin Brest, og i rollene finner vi stjerner som Al Pacino og unge talanger som Chris O'Donnell og Philip Seymour Hoffman. Mr. Simmons, you are a cover-up artist and you are a liar. But not a snitch! Excuse me? No, I don't think I will. Mr. Slade. This is such a crock of shit! Dufta ta kvinne handler om Charlie Sims, som en sen nattekveld på internatskolen Baird blir vitne til at noen obsternasiga henger opp en ballong fullt av maling over rektors parkeringsplass. Dagen etter eksploderer hele greia, og bilen hans rektor blir helt gul. Rektoren stiller Charlie, som kommer fra fattige kår, overfor et dilemma. Snakke og bli anbefalt til Harvard, eller tie og kanskje bli kastet ut. Han gir en høsttakkefesthelge til å tenke på saken. Denne høsttakkefesthelgen tar Charlie på seg jobben og sitt barnevakt for en sprø og blind gammel officer som heter Frank Slade. Frank Slade er passe spesiell, og de drar til New York sammen mot Charlies vilje. Når de kommer hjem, dukker Slade opp på skolen for å rydde opp i problemet hans, Charlie. Jeg prøver å komme gjennom til filmselskapet og få snakke med produsenten bak filmen Dufta ta kvinne. Men... Mamma! Jeg sitter og lager filmanmeldelse til Ungdommens Radioavis! Gå ut! Da ser det ut som jeg ikke får lov å ringe Riks allikevel, så da får jeg bare fortsette anmeldelsen av Dufta ta kvinne. Filmen handler om angiveri, klassesamfunnet og jødenes verdensherredømme. Manusforfatter Goldman kanaliserer sine jødedrømmer gjennom den rabulerende og militante, men dog fascinerende og etter hvert også sympatiske lieutenant Colonel Frank Slade. Han styrer Charlie Sims, a.k.a. det etterdiltende verdenssamfunnet for øvrig, med militær disiplin og misbruker Sims for å oppnå det han ønsker seg. På et punkt i filmen kunne ikke sionistbanden som står bak dette manuset dy seg lenger og forsøker å få lieutenant Colonel Frank Slade til å ta sitt eget liv. Verre eksempel på koketeri og martyrdom skal du lete lenge etter hos andre raser. Jødene, især de amerikanske og israelske, her personifisert gjennom lieutenant Colonel Frank Slade, ønsker å vise oss hvordan de ønsker å bli behandlet. Slade sjekker inn på Waldorf Astoria. Han spiser på de fineste restauranter, danser med de vakreste kvinnene, kjører Ferrari, knuller luksushorer på Upper East Side, og som en avslutning på filmen viser han hvordan ufiltrert og militær retorikk på totalitært vis knuser rektoren på internatskolen, som ydmyk bare prøver å håndheve retningslinja og vedtekta kommunisert fra skolens styre. Han blir knust som en bille til stående applaus fra skolens øvrige elever. Med tårene i hånd skriker Hollywood til oss: den som tyster fortjener ikke livets rett! Terningkast 4. Du hører på